Opp med varmen kanskje? Ja, enda litt til. Er det skal koke over? Nei, jeg vil jo gjerne at det skal koke litt, for det skal koke 2-3 minutter. Før jeg tar i gelatin. Ja. Det kan stå der litt, og så kan jeg finne frem jordbæra. Tror du Bård har kontroll på kjøkkenet, Ari? Jeg tror han tilsynelaten har kontroll. Ok, tilsynelaten. Først. Og så begynner ting å putre, og så får han litt panikk. Oi, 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 oi. Ja. Det var typisk, vet du. Ja. Typisk. Typisk. Her tror jeg må gjøre noe, for her kan det bli moro. Ja, moro. Det er så typisk. Ja, litt uheldig der. Nei, det er jo dessverre sånn som kan skje, da. Ja, men du gir deg ikke av den grunnen. Dette fikser vi. Ja, da. Det var ikke lurt. Nei, men dette fikser du. Dette ordner seg. Ikke noe problem. Neida, neida. Sånn. Det lukter godt, da. Det gjør det. Ja. Jeg tror det kommer til å gå bra, ja. Ja, da.